Ikke snakke mye. Ja, men tar den opp, eller? Ja. Mikael, er den populær? Teknisk mann vår, Mikael. Mikael vet hva han driver med. Ja, der er mutta Adam. What you doing today? Today we're filming a lovely video. Men hva vil du si til de som kanskje ikke hører da? Det er gangsang, Så okay. kanskje du skal si hva du sier da? Nei, bare fortsett. Jeg heter Mikael. Så dette er det som kommer til å skje videre i kanalen vår, masse av det her. Så kos deg, kommer du ikke du? Og husk å abonnere. Subscribe! Hold dere fast da, men hva sier du som du pleier å si? Hva sier du? Du ikke ta meg på rumpa, man. Pisse! Det er nok nå, gutta.